så er vi faktisk tilbake igjen på Footbin. Vi skal også lage et lag i dag, men i dag skal vi hjelpe nettopp deg med å få laget laget ditt til et visst budsjett. Jeg tenker nok at jeg skal gå for to budsjett. Vi skal lage to lag. Hovedsakelig fokus på lag til 1 mil og et lag til 3 mil, kanskje? Det er nok det jeg har fått mest spørsmål om, fordi denne videoen har det veldig etterspurt. Det er fordi mange sliter med laget sitt, vi har hjelp til laget sitt, og nå skal jeg lage det beste laget du kan få til 1 mil og 3 mil. Så får vi litt hjelp underveis av godeste Johan, hvilke spillere vi skal ha i stallen. Først av alt tenker jeg vi egentlig kan som vanlig hoppe inn på oversikten over spillerne. Vi starter med laget til 1 mil. Da setter jeg en price cap på 1 mil. Jeg tenker nok at jeg skal ikke blåe budsjettet på en spiller, det kommer nok ikke til å skje. Så vi skal gå litt... Vet du hva, jeg skal sette den max-saken. Vi skal ha maks en halv mil på en spiller. Fordi nå kommer det en del spennende kort som jeg ikke helt er vant til å lage laget med. Men vi skal ha det best mulig laget, da tenker jeg vi må ha en offensiv spiller først. Det er det vi skal ha basert laget vårt på. Hva finnes det da? Hva finnes det da? Masse icons, en Cantona, vanlig Mbappe. En veldig, veldig, veldig good shout faktisk med vanlig Mbappe. Richarlison, Blaovic. Jeg skal ha en knapp, en liten så knapp på vanlig Mbappe. Vi skal følge med på han, for han er nok ganske verdt det. Hvis du skal ha laget en mill, er nok Mbappe-veien gå med tanke på spiss hvertfall. Gisli Koman er fet. Martial er kul, han liker jeg. Den gjelder alltid vinner jeg også verdt å ha med seg. 260 går faen. Det er også en fin sum, egentlig. Skal vi også se hva annet det er. Osmane, ikke noe spesielt. Ikke veldig spesielt. Ikke vært SPC og... Nå er vi liksom begynner å gå ganske lav på pengesummen, så vi... Så kanskje vi skal ha en Mbappe. Så vi starter med å smekke han inn. Mbappers inn i laget. Da har vi et ganske godt utgangspunkt. Vi har fortsatt... Det er nesten blået halve budsjettet på én spiller, men det er den beste spilleren, og det er spissen. Så det vi egentlig må tenke på nå, vi må ha... Ja, det er utgangspunkt i å spille en formasjon med to spisser og to vinger, bare så jeg har sagt, og to midtbanespillere. Så enten om du vil spille i 4-3-2 eller 4-2-3-1, så finner du en løsning på det. Men det er utgangspunkt i to spisser og to vinger. Skal vi se, er det noe fete Ligue 1? Vi må først komme oss ned i hit. Ligue 1. Posisjoner, venstre ving, venstre kant. Neymar er fin. Ginola er jo kjempekul da. Han er jo en god spiss også. En god spiss som venstreving er ikke dumt. Han koster 280k. Men Neymar koster kun 85k, som er veldig, veldig billig og stronglink. Vet du hva? Jeg tror vi ender på Neymar. Vi starter med Neymar, for nå er vi på halve budsjettet. Skal vi se om vi har coins eller eventuell Ginola mot slutten. Skal vi ta en avgjørelse da? Og nå er det veldig lett da, for min egen del i hvert fall i hodet mitt tenker jeg nå, det er en mann vi kan ha på motsatt side. Hvem er det? Jo, Lionel Messi til 97k. Igjen kjempebillig, da har vi liksom fiksa hele attacking line-upen, vi må ha bare en kant igjen. Vi har svidda 600k. Det er mye gjort altså, men det er kvalitetsspiller uten like på topp her. Det er synssyk kvalitet. Enten så kan vi tenke da at Neymar kan spille spiss sammen med Mbappe, eller så Messi er kant eller cam uansett. Messi er veldig fin på kanten, så da har vi en kant. Og potensielt to spisser, så vil man kant til. Jeg tenker vi tar midtbanespillerne først. Og jeg synes det ofte er lettest å lage lag i enten 4-5-1-formasjonen. Eller i denne, med to defensive midtbanespillere, for det er lett å linke opp. Er det noen andre kule kort? Thiago Mendes da. Og denne videoen her som er ute, så er det faktisk en objective, så han kan du få gjort. Hvis du er kjapp, så kan du få gjort han. Han er en veldig, veldig overalls bunnsolid. Han koster 0 coins også. Så han tenker jeg nok du nesten må ha i laget ditt. Vi skal se litt på han. Han har dårlig skills og weak foot, men igjen, han koster deg 0 coins. Han koster deg litt tid å grinde kortet, og kortet overall ser veldig, veldig nice ut med god shot power. Han har decent pace, god physical stats, han kan det meste. Da har vi en midtbanespiller. Vi må ha en midtbanespiller til. Savanier koster 40k, han er jo inne for. Tchouameni er veldig, veldig god. Ronaldo koster for mye. Jeg tror vi må holde oss på den siden her sånn, men om vi skal ta Tchouameni eller Savanier, den er jeg litt usikker på. Så jeg tenker kanskje vi skal ta og gå Tchouameni. Da har du to ganske tunge midtbanespillere, så hvis du skal spille med det laget jeg lager nå, så må du tenke på at helst kanskje en spiller en formasjon som 4-2-3-1, der begge midtbanene holder ganske mye igjen. Det er kanskje ikke så nice å spille med disse spillerne i 4-4-2, der de er med litt opp og ned, men tenk på...
hvem du vil ha da. Vil du ha Tchouaméni, så går du en litt mer defensiv type, sånn 4-2-3-1. Tar du Savanier, så går du litt mer balansert, sånn 4-4-2. Vi har 625k spenda. Vi har litt coins igjen, vi husker at vi skal ha et forsvar også, så ikke alt blir slidig ut der. Eller må vi liksom hente inn en Ben Yedder, og så kanskje spille Neymar som kan. Så, men nei, vet du hva? Da, Jonathan David, Karl, han jo klasse. Han kan vi ha, da kan vi ha Mbappe, David på topp. Nene, Messi, Kanter, Tchouaméni, Thiago Mendes på midtbanen. Jeg vet at det finnes en bekk som heter Klaus, som i svingod. Så han tenker vi skal ta kjøre på med 29k, kjempebillig, inn med han. Vi har fortsatt en god del coins til overs. Det er enkelt å gå for Kimpembe, han koster jo 0 coins, basically 5k. Men det litt kjedelig da. Eventuelt da, så jo en Dikka-karn, han jo mulig å få inn. Han koster ganske mye da, men... Sier jeg har tatt liksom Upamecano og en Dikka. Fordi Von Swartz koster 140, og Inform koster 57k. Da tar vi 57k, takk. Da har vi 80k igjen. Hva kostet Davis? 95k, ok. Amavi da, han har jo 29k. Så vi har 50k igjen til en keeper. Da er valget ganske enkelt. Gulaxi er god, vi tar Gulaxi. Da har vi laget et lag til en mil. Nesten nøyaktig en mil coins. Jeg vil si meg ganske fornøyd med laget altså. Men laget som du skal gå for til en mil, er dette laget det du ser på nå. Kjøp dette laget til en mil. Så skal vi da hoppe tilbake til oversikten av spillerne. Vi skal lage laget vårt til... Sett 3 mil. 3 milli. Nå kan jeg faktisk da se litt på toppen her da. Se litt på de toppskiktige spillerne. Er det noe fete kort? Det er jo en del momentskort da, som er litt kule, men det er liksom ikke sånn outstanding spiller du må ha hvis du lager disse koste 3 mil. Salah. Jadon Sancho. For de som følger meg på Twitch, sjekk ut link i beskrivelsen. Etter du har liket videoen for så vidt, det må du også gjøre først. Jadon Sancho sa jeg på stream at er kanskje en av de topp 5 morsomste og beste kortene jeg har spilt med i hele FIFA 22. Så jeg tenker at han kan være litt gøy å lage et lag på. Men så er det jo godeste Inform med Mbappe da. Nå tenker jeg vi kommer til et tidspunkt at jeg må ha hjelp. Jeg vet ikke hvem jeg skal ta. Fordi Mbappe Inform har mye verdi for pengene, men Jadon Sancho er kjempegøy. Så jeg tenker at jeg skal ta en kjapp liten telefon til Johan. Og hva han har å si, hva, ja, hva vil han, hva vil han gjort? Hei, Jim Falka, vær så god. Hei du! Hei, Jan. Hei, men heisann. Du, jeg sitter nå i en liten innspilling her nå, så må jeg hjelpe deg til noe. Ok, helt godt, Fred. Fordi jeg skal lage nå et lag til 3 mil. Og så tenker jeg, jeg må ha en god spiss. Og da må jeg hjelpe deg til noe. Euros, cacinos. Stemmer, løk, laks, lapper, kall det hva du vil. Gardiner. Gardiner også, mulighet, ja. Kosteletter. Da kommer det et mye god forslag her. Jeg står nå mellom Inform Mbappe og Jadon Sancho footballetter. Hvem tar jeg? Ja, da, ja det, du vet svaret. Nei, det er derfor jeg spurte da. Du vet jo svaret mitt, selvfølgelig. Hva er det? N'Golo Kanté, bror. Så hvis jeg skal lage et lag til Trimmel, kjøper jeg Kanté? Fra spøk til Revolver her, Fredrik Reynolds, så er det en klink at du skal spille med Jadon. Han er som en light versjon av meg når jeg var 15 år. Oh, hei, med 5-star, 5-star, var det, hadde du også den? Ja, lydbrikett. Lydbrikett. Hadde du også det? Langs vingen på bortebane i iskassnø, da kjørte du 5-star, 5-star og... Nei, jeg sa 4-star week da, hvis jeg skal dra... Ydmyk? Ydmyk? Ja. Ja, men faktisk har skills var klink. Ja, det tviler jeg ikke på det. Klasse. Takk skal du ha. Ok, så mannen har talt. Jadon Sancho, han skulle lage laget på. Spørsmålet nå er jo hvordan vi skal gjøre det. Fordi jeg kan jo enten gjøre det enkelt og linke han med en annen link. Så er det jo... Skal vi se hva footbin foreslår da. Kyle Walker til en halv mil. Det skjer ikke, vet du. Jeg har ikke lyst til å svia liksom 200k på en bekk, så vi tar nok Kyle Walker, tenker jeg. Et annet kort som jeg har sett veldig lenge på, som ser veldig gøy ut å spille med, er denne karen. Det nye kortet er Bamba. Han tenker jeg kanskje vi skal ta og sjekke ut om vi kan få linka inn. Hvis ikke vi gjør det, så er det ikke verdens undergang. Men hvis vi gjør det, har vært kjempegøy, for han ser veldig god ut som kant. Skal vi kanskje få linka han av da, på den siden her? Igjen da, 200k på bekk. Jeg har ikke så lyst til det, ass. Så kanskje det holder med... Jeg vet ikke. Amavi? Det er litt kjedelig at laget til 3 mil, så har det Amavi på bekken da. Så at du kanskje deler inn målspill, ja. Si vi hadde smekka inn godeste
Kamavinga fortsetter den lille foot fantasy trenden og kanskje Valverde da. Smekk inn han. Jeg må sjekke ut, har du faktisk 4-star? Det har du, flott, fantastisk. Vet du hva? Jeg ser at det ikke så veldig mye spisser å velge mellom, så hvis vi Kamavinga en halv mil, det mye altså. Det mye på midtbanen, altså hvis vi tar en midtbane La Liga som ikke Kamavinga ikke koster 600k. Så hvis vi hadde buta inn Frankie de Jong, Fekir er fin, men ikke som noe annet enn Cam. Brian Gill er left mid. Ikke noe på første siden. Mateusz Cunha. 92k. Gode stats. Da leder du egentlig opp til at den plassen er sånn, tenk på links, altså den tilgjør egentlig en mann. Og det er Vinicius. Vi har 2 mil og 1 mil igjen. Da kan vi ta litt annet til 260. Men da står vi igjen med kun én spiss, som egentlig ikke er spiss. Så kanskje Bamba må ut? Er det nå en venstre midtbanespiller som er litt fet? Som vi kan lage lag på som er spiss? Eller som kan spille spiss? Jeg så en in from Neymar. Han kan spille spiss. Noe annet kul som kan spille spiss. Ginola kan spille spiss. Amavi. Med Delane så går det jo. Og da kan vi ha Oblak i mål. Som gjør det at alle får fullkem utenom Vinicius, og vi holdt oss på innsiden av 3 mil. Vi har to veldig gode bekker, Delaney Walker, god defensiv i hvert fall. Vi har to midtstoppere som er klasse, Jimenez Militao. Perfekto. Fikk veldig fint. Kantene, Vinny, Mateusz Cunha, optimalt. Midtbaner, Frankie Valverde, veldig optimalt. Og spisser med Ginola Sancho. Vet du hva? Har du 3 mil? Kjøp det laget. Kos deg, nyt det. Nå som vi fikk hjelp av Johan til å velge Sancho eller Mbappe, så endte vi opp med dette laget. Har du noe annet forslag om et budsjett jeg må lage lag på, ta og send meg melding på Insta. Sjekk ut linken i beskrivelsen. Ikke glem å legge meg til på Snapchat også. Det ligger helt på topp i bioen. Så gjør meg tjenesten, abonner på kanalen, like videoen, og så ses vi igjen til torsdag. Ok? Hei da!